Stillheten er bygdas første sykdomstrekk. Stillheten som eter seg dypere og dypere inn i døgnet. En usunn ro, en avventende taushet. Bygdedøden. Er det for sent å gi Karlsøy nytt liv? Nei, mener folk på denne frodige øy i Troms. Avfolking er galskap. Men det vil koste staten penger å hindre bygdedøden, bortimot det samme som prisen for et par bilder i Nasjonalgalleriet. Det vil koste staten et lite havneanlegg, som man har søkt om i 2-mannsaldre. Det er ikke for sent, mener Karlsøy-folket. Sentimental og kostbar hasard, mener sentraliseringsprofetene. Kaia gir intet ly for vinterstormene. Uten havn kan Karlsøy-folket ikke skaffe seg båter for effektivt fiske. Mange bra båtar i årenes løp endt sine dager som brensel etter havari i fjæresteinene. Fra reformasjonen til i dag har hele Karlsøy vært kirkens eiendom. Fiskere fikk leie jordlapper til sine hus nede ved Fjæra og torvjord til brensel. Tiende til presten og arbeid med å høste prestegårdens vide marker var merkbare byrder på leilendingene. Men i år er det jord nok å få kjøpt. I år råtner gresset. Ja, det var fra den tiden vi kom hit, det var ikke bare å bo her på øya. For prestene, hvis du kom opp og trådde på et grasstrå, vi måtte gå fra med fjæren etter prestegården. Så visste de av sveien og sa det at dere må ikke tro, sa at det var noen vi hadde fra Sognafjorden. Vi måtte ikke tro på gresset, for det skulle være til kalvene og sauene, sa han. Ja, unnskyld, prest brukte jeg å si det, at jeg ganske ikke på at dere slår ned i fjæra når man kom vandrende. Ja, sånne situasjoner, det var mye. De får og lurte på oppsittere. På oppe i Torvedammene var det vel også litt? Ja, det er oppe i Torvedammen, da var de, nei, kom han med spaden i neven, pressen opp og sa, nei, nå stikker dere, denne torva for svær. Så stor så denne spaden skal hun være, ikke større. Og så hun for tøkk, sa han. Hun er for tøkk. Vi tok henne noe tjukk for at det skulle bli mer brensel. Nei, dere må stikke henne i to. Det blir 2 torv ut av den. Ja, jeg var det ikke for galt sånt. Det var jo et velde som... Men da leide dere Torvedam? Ja, vi leide det. Jeg hadde leid det i stykker. Jeg betalte 30 kroner for året. Og jeg hadde det leid i 17-20 Jeg hadde det i 35-40 år før jeg la kjøp på det. Nå var det mitt. Jeg kjøpte det, jeg satt det så lenge jeg fikk til å kjøpe det av kirkedepartementet. Så jeg har kvittering for jeg har betalt det og eier det nå. Altså en hjerte bort. Du har ikke klart å få noen av dine sønner og døtre til å bosette seg her ute? Nei, ikke tale på, fordi at de har gått skoler, de fleste, og de ser ikke muligheter for å være her. Eieren hadde gamle fiskebruk og handelshus flyttet for noen år siden. Rutene sprakk for stein og uvær, og vinden overtok papirene. Vel, jeg var jo en av dem som søkte om fraflytting. Men det var ikke fordi at jeg hadde lyst å reise. Det var kanskje mest for å se om det kunne gjøres noe for steder, og gi de som hadde myndighet til å redde på, at de kunne tenke på oss, anse på oss her. For som det nå er, så er det vanskelig å greie å livberge seg. Det er greiskuring. Kommunen har vel gjort sitt? Hva? Kommunen har gjort sitt for å hjelpe? Nei. Jeg kan ikke si, jeg hørte ordføreren i det intervjuet med Dagsrevyen. Han kom til å si det sånn at vi kan ikke opprettholde bosettinga på Karlsøy. Men det har jeg lyst til å spørre hva det er gjort. Det er ikke gjort. De lagt ned 5 øre for sted her. Tvert imot. De har forkleint sted for å gjort det så svart som mulig. Og nå har de faktisk så svart at nå skal de flytte folk herifra. I sin tid en gang, det var jo ikke den der ordføreren. Da sier havnevesenet at dere skal få en krane, vi skal sette opp en svingkrane på kaja. De så jo forholdene, at hvis du må dra fisken opp i blekkbøtte, eller bare på armen opp gjennom fjæra. Ja da, så satt de nå og diskuterte det gode herrene borte i herrestyret. Det blir kostbart det der for oss, det blir kostbart det. Av og til så må det jo males, 3-4 hvert år så må vi ha maling på den. Så kan unge og far og hive i vei bort, det blir for kostbart. Vi sier det ifra oss, en kran til flere 1000 kroner. Da gjorde de ikke noe for oss, da tenkte de ikke noe på oss. Og enda skal de komme nå og si, vi kan ikke opprettholde bosettinga. De har jo ikke lagt ned 5 år og gjort noen ting. Så jeg vet ikke. Bluff er det. Det er jo det vi har levd på, det er jo det vi... Nå er det kanskje sent, men jeg tror ikke det er enda for sent hvis det skal gjøres noe. For hvis de skal flytte folk herifra, så koster det mange penger det. Det koster ikke lite. Enn om de kunne forsøke å legge noe av de pengene, og legge de pengene her, legge til her på sted for å gjøre noe. For å, ja, jeg vet ikke, jeg ser ikke noe syn med å begynne å drage folk ifra utværene og si at vi skal ha dem på et vektsenter og det der gromheter. Det har ikke noe for seg. Vi har sett på det litt, hvordan det har tatt seg ut. Så jeg tror det at å opprettholde bosettinga, det er vel det kanskje som er tidens løsen. Her er fisk, og her er jord, og her er alt mulig her på stedet. Det opprinnelige initiativ til fraflytning, det kom fra stedet her vel? Nei, jeg tror ikke det. Det vi hørte, det var det at det var skudd fra Hansnes. At de kunne ta det med ro. Det var i anledning datteren min som søkte og skulle komme seg fra enkelsettene. Og da sa han der kontorsjefen mest nok. I kommunen? Kontorsjefen i Karlsøy kommune. At hun kunne ta det med ro, for vi kommer snart til å erklære det som utverd til fraflytting. Og det var nå det første vi hørte om. Fraflytting her. Og på disse ord var det da at man... Ja, jeg går ut fra det at de som laget det skjema, jeg var ikke med på det, men da hun kom hit skjema, det går ut fra det at de har tatt det kanskje til følge. Tenk på det. Jeg tror du at noen fiskekjøper vil satse her ute, hvis det blir han? Ja, det tror jeg. Jeg lurer på det. Jeg lurer på det. Det må jo først komme fiskekjøper. Det må komme han. Så lurer jeg på det at det kan bli kanskje gjort. Ja, jeg vil jo ikke si det, men det er ikke godt å si det. Det kan mange ting hende ut i denne tida. Men først må det jo komme en molostubbe slik at vi kan ha båter. Nå er det jo blitt så galt at hvis det er en mann som har en fjart bortpå, så får han ikke assurans. Her er det blitt så mange forlis at det rekker på landet at vi får ikke båter i assurans. Og det er jo det som teller mest.